er det ikke vanlig at de har navn så mange av disse polska eller rundomme helmer, men denne har navn. Ja, det er Vesthurven. Ja, eller Lillehurven som de sier på mange plasser. Og den er brukt både på norsk og svensk side i mange former. Men når det er en liten hurv, så må det være en stor inn også. Kan du noen slikken? Ja. Ja. Jeg skal i hvert fall ha en. Det är namnet på en polska, en spelmanslåt som har spelats i gränstrakterna mellan Sverige och Norge i 150 år åtminstone. Och hurven har jag också kallat en uppsats som jag skrev för, det är nog snart 15 år sedan, som är ett slags redogörelse för en undersökning av folkmusiken i gränstrakterna mellan Sverige och Norge. Som jag gjorde då i egenskap av inspelare vid Svenskt visarkiv i Stockholm i samarbete med Sven Nyhus som ju då arbetade på Norsk folkmusiksamling. När Sven Nyhus och jag åkte omkring 1969 i de här områdena så fanns det enbart gamla spelmän. De var nog i 70-årsåldern eller 80-årsåldern, flera av dem. Det fanns just inga ungdomar som spelare. Men med det här stora folkmusikintresset som har kommit under 70-talet så har det alltså börjat blomstra igen och väldigt många ungdomar har börjat spela och då sökt sig till de här äldre spelmännen som förebilder. Och det kan vi ju se här till exempel på Tonheim-seminariet hur mycket ungdomar som kommer och vill lära sig spela. En är borta. Fjerde fingeren for svak på morgenskvisten. En, to. Sånn, ja. Et opplæringssituasjon er en helt annen i dag. Vi har egentlig ingen slik gammeldags prosess om at vi går på lokalet og lærer slottene av eldre spillemenn. Vi må møte dem i en kurssituasjon, faktisk. Så tror jeg ungdommen krever mer i dag. De vil vite litt mer om spillingen. De vil ha litt teoretisk kunnskap. De syns vel at det kanskje er litt kjedelig å spille her i slottene enstemt bare, for eksempel, flere sammen. De vil gjerne få litt farge på det. Og det gjør vi da, å legge til noe understemme. Delvis improvisert, det håper jeg skal bli mer og mer i tå. Men iblant så er jo også skreven på noter som det har vist seg her at vi bruker. To siste, en, to. Dere to på dette seminaret? Svarer du som leder lengst? Ikke svarer. Nei. Det er for at vi tyder at det kjører hjert ut. Lærer noe mye nye leker i hvert fall da. Så du treffer noe mye folk. Nye ansikt. Er det uvant å spille den musikken etter noter? Jeg spiller ikke etter noter. Det er jo en del noter rundt her. Ja, det blir omtrent en av seg som ikke har noe satt i vår. Ja, det vil være du og jeg, det vil. Hvor kommer dere fra? Kjem fra Røros. Kom igjen!
alle sammen. Samme. Stopp. De 25 låtene vi har her nå, så er jeg nok ganske sikker på at halvparten har vært spilt i Sverige. Og Røros og Østerdals musikk, det er jo mange fasonger. Østerdalen er jo så stor. Og det er veldig stor karakterforskjell fra den østre Østerdalen, øst i Trysil for eksempel, og hit til Hedmarken er jo skillnad stor, fra Engerdalen og vestover til Tynset, Alvdal og Folldalen er jo stor. Og Røros har da sitt eget igjen som ikke er helt likt det, noe til det andre. Så det er jo et problem, og derfor så arbeider vi kanskje mindre da med pols og rundum, altså de gamle dansene, men vi gjør med reinlender og vals og hoppvals og skotsk, for der er jo liksom mer lik spillemåte, så det da er det grunnlag her, en føler seg friere til å kunne gjøre noe mer med det stoffet på en lest, liksom. En, to. Ja. Forfra. Ja, jag tycker det är spännande att se på hur man arbetar med folkmusiken här. Det är lite skillnad mot det vi är vana i Sverige. På vilken måte? Ja, för det första så många spelar med på en gång har jag aldrig varit med om. Och sen förutsätter det att man kan materialet innan man kommer hit. Och sen jobbar man då med vissa saker som betoning. Och... Spilles det låter här som dere känner från... Där det kommer ifrån? Ja, det finns en del låtar som finns i en något annorlunda version på vår sida av gränsen då. Och då! Ja. Det var anfället där. Fjerde takt. En gang til. En, to, en, to. Ja, stopp. Er det ikke fare for at lokale særpreg og sånn blir litt borte i den store hopen? Ja, i det stoffet som vi driver med her så kan det nok være, og det ser ikke bort fra det. Men det som jeg sier er at det er veldig... vanskelig å finne noen, etter vår mening, bedre måte å få interesse om spellemannsmusikken oppad. Og jeg tror at mye av den rekrutteringen som har kommet, den har kommet på grunn av Toneheim-seminarene gjennom de 10 årene. Og vi prøver jo her å oppfordre, særlig av de yngre, til å bli solospillere, eller opptre i mindre grupper, og at jeg legger veldig stor vekt her på at det vi gjør her, det må vi gjøre på en modell, på en lest, for å få det sammen. Så det blir jo da i stor grad et kurs i godt samspill, for å få til godt homogent samspill. Så utenom det så vet jeg at det skjer veldig mye på lokale dialekter, så jeg håper jo og tror at det ikke skal utslette slike dialekter. Etter mitt skjønn så er det i dag viktig med inspirasjon og motivasjon for felespill og folkemusikk i sin alminnelighet. Og det viser seg jo det at når det har gått en tid med mange av dem, altså vil de gjerne fordype seg i en da mer lokal tradisjon senere. Det brukes en del noter her. Hvordan er det å sitte og spille denne musikken etter noter da? Jeg synes ikke at noter er et handicap under innlæring, men det er jo litt fint å løsrive seg fra noten når vi nå skal få det endelige resultatet. Østre deler til Trysil, som en da lokal form på polska.
Så det er den lokale varianten.